første gang jeg var med på ferie for alle, det var cirka 2 år siden. Det var bare for å se hva er egentlig ferie for alle, og det var veldig mange sånn nye familier, barn og leker, og jeg er veldig glad i mennesker. Jeg liker å bli kjent med nye folk, så jeg liker å gi smil og glede til folk, og jeg synes det er en rett plass å være i for å, ja, å gjøre noe forskjell og hjelpe mennesker. Vi vet jo at det er ofte et press på ungene om at har du vært på ferie i år, og da har de jo noe å fortelle. Jeg er med Røde Kors fordi de jobber for familien, de som ikke har det bra. De hjelper dem til å få ferie, som ferie for alle. Navnet mitt er Ryan. Jeg heter Kaja. Og vi er frivillige i ferie for alle.